Har du fått en sånn her i posten, da har du kanskje meldt deg på forskning. Og her er da ditt sampling kit. Så det første du ser når du åpner denne posen, er at her er noen handsker. Det kan vi egentlig bare begynne med å ta på oss med en gang, for vi har ikke lyst til å kontaminere noe av utstyret vårt. Det betyr du har ting på hendene dine, du vil ikke at de tingene skal komme på utstyret. Sånn. Da er alt sikret. Her har vi en pose med alt utstyr du trenger for å ta prøvene. Så først og fremst så har vi en kopp til å ta vatten i. Så har vi en sprøyte til å pushe vatten gjennom filtret. Så har vi en pose her med filter, lokk, ID-lapp og etanol. Og til slutt så har vi også et falkonrør, som vi kaller det, som vi skal ta bare en vanlig vannprøve med. Oppi denne konflutten så har vi også en protokoll som forteller deg alle stegene som man skal ta. Så den legger jeg fint her. Kan man følge med på underveis. I tillegg inn i konflutten så har man en returlapp for å sende tilbake prøvene i posten senere. Den legger jeg bare i konflutten så lenge. Og så har vi en brosjyre. Og denne brosjyren, hvis du følger QR-kodene, så kan du finne mer informasjon om prosjektet. Og mer om forskningen på UiO. Så. Det første vi skal gjøre er å ta koppen vår. Så må vi komme oss bort til vattnet her. Og så tar jeg og fyller den med vatten tre ganger. Så må man huske at man nå tar vatten fra et område som ikke har blitt forstyrret, for man ønsker ikke å få med seg masse sediment. Så ta nå vatten et annet sted, sånn at det er ikke fullt av gjørme her. Og da kan vi bruke dette vattnet her til å ta prøven vår. Så nå finner jeg frem filtret, det jeg har tilgjengelig og klart. Og sprøyta, den kan man nå åpne. Upsi. Og så fyller man den av med vatten tre ganger, sånn som koppen. Så da skyller vi den. Helt klar. Da fyller jeg den en siste gang. Og nå må vi passe på. Først så passer vi på at det ikke er noe luftboble. Sånn. Og så skal vi ha 60 milliliter. Sånn. Da åpner jeg filtret. Sånn ser det. Så kan man feste det på. Sånn. Så sprøyter jeg vattnet gjennom. Og dette kan være litt tungt etter hvert. Sånn, det samler seg opp ting inni filtret. Sånn. Så gjentar jeg bare denne prosessen 20 ganger. Det er bare å sette seg komfortabelt til. Og så må man fylle på koppen underveis.
så ser jeg hvordan det begynner å bli ganske vanskelig. Det drypper gjennom sakte, og man skal få til 20. Og nå er vi jo på... Steinvålene kan være ganske mye alger i vattnet, så ikke bli for lei deg hvis det begynner å bli veldig vanskelig. Nå har jeg ingen muskler heller da, men... Men det er ikke sikkert man får til 20, og det går helt fint. Bare skriv det opp i skjema hvor mange gjennomganger av vattnet du fikk. Og så prøver man bare så godt man kan. Dess mer man får til, dess mer resultat får man. Ja. Ok, så etter 20 gjennomganger, så fyller du sprøyta bare med luft. Sånn. Fester den på igjen. Og presser lufta gjennom. Da skal det komme ut litt vatten. Og dette gjør du 3 ganger. Filtret er tørt. Da kan vi finne fram korkene, eller lokket. Åpne det. Og sette det på ene siden. Så kan jeg ta denne sprøyta. Fester den på. Samme måten. Og så lar man etanolen fylles på. Etanolen preserverer prøver, sånn at DNA-et ikke blir ødelagt. Så kan man ta korken fra sprøyta. Og feste den fint på. Da er den forseglet. Til slutt så må vi ha på ID-lapp. Fester den på. Fester på at det er skikkelig skrudd igjen. Legger den ned i posen, sånn som det, som har samme ID-lapp. Så til slutt så vil vi ta en prøve i falkonrøret, og da bare tar vi det resterende vattnet som vi har inn i koppen vår, og fyller det på. Sånn, skrur korken godt igjen, og legger den også ned i posen. Så tar jeg bare å legge det litt sånn. Så finner jeg konvolutten som jeg har. Nå er dette klart til å sendes tilbake til UiO. Så kan jeg finne frem returlappen igjen. Fester den rett og slett bare på. Så kan man gå og poste. Det er veldig viktig. Vi holder jo på med forskning her. Ikke forlat noe søppel langs kysten. That's a big no-no. Så ta med deg alt som alt prøveutstyret ditt. Og ikke la noe ligge igjen. Husk også å følge QR-koden. Og registrer prøver det med koordinat og ID. Hvor mange ganger du pusher vatten gjennom. Og gjerne også... fylle ut spørreskjema som vi har lagt ut om hvordan du synes denne opplevelsen var for deg å være med på. Takk skal dere ha for at dere er med i forskning. Det hjelper oss masse.